Da skal vi kikke på torsdagens omgang på Øvrevoll galoppbane, og som vanlig har vi med oss Morten Myhre for å vurdere løpene. Hvordan synes du omgangen ser ut denne torsdagen? Dette er en litt morsom omgang, tror jeg. Den er krydret med mye forskjellig. Ikke så ingen storløp, men det er mye spennende hester og fine spillløp. Veldig fine spillløp. Ok, det er bra. Vi skal begynne i V65-2, hvor du mener nummer 5 IKC Wildcat blir bortglemt. Hvorfor? Ja, IKC Wildcat er en 7-åring som gjorde et comeback etter mer enn halvannet års pause for kort tid siden. Var da ute i et amatørløp og er nest lengst til venstre i bildet og kommer opp på siden av den grå der. Kom fra en håpløst dårlig posisjon og leverer en veldig grei prestasjon til å ha vært borte så lenge. Kommer ut på gressbane kun for tredje gang i sitt liv og i sin 29. start og med en gammel jockeyluring som Mark Larsen på ryggen. Så jeg tror IKC Wildcat kan overraske her. Forutsetningen er jo at han virkelig liker gressbanen. Det er ingen hester som egentlig misliker det, men en del er jo bedre på sand, og det har de tydeligvis trodd om IKC Wildcat. Jeg er spent på å se ham i dette løpet, for det er et ganske svagt selskap generelt. Et åpent løp ellers, kan vi si det? Relativt åpent. 3 Hot Lad er min favoritt, Ja. Men IKC Wildcat er objektet. Et spennende objekt, ja. Videre til V65-3 og nummer 2 Chiltern, som har vunnet sine 2 siste. Hvor bra er sjansene for en tredje seier her? Chilterns er en fantastisk fint galopperende hest. Nydelig galopp og fin aksjon i hesten, som er i fin utvikling. Jeg var litt overrasket over at han skuffet sånn på Øvrevoll etter sitt første seiersløp, for da vant han i overlegen stil. Så kom han ut på Øvrevoll og ble nummer 3, og var ikke så imponerende. Så gikk han et nytt dårlig løp på Øvrevoll, og så tok han etter hvert denne seieren i Göteborg og vinner lekene rett. Begge gangene han har vunnet de siste av de mest overlegne seierne har Jakob Johansen ridd ham. Nå er han tilbake i amatørløp, og sist han var på Øvrevoll skuffet han altså. Jeg vet ikke hvorfor. Kan være en favoritt i fare, men går han som han gjorde på det klippet vi så fra søndag, da vinner han. Også her er det åpent bak. Ja, det er et amatørløp, og det er åpent, og vi er jo flere av hestene her startet allerede eller så sent som sist søndag, så det kan spille en del inn på formen at de går så tett, men spiller du ikke Chilterns banker, så bør du gardere litt, ja. V65-5, et handicapløp over 1170 meter. 5 Hope and Glory vil du dra frem som en luring. Yvonne Durant uttaler til Travo og Galoppnytt at en premie er målet. Hva sier du til det? Ja, hun sier at hesten leter etter formen, og det kan vel kanskje stemme, og treneren vet vel egentlig best, men jeg synes Hope and Glory viste så stor fremgang sist ute, at jeg vil advare litt for henne. Hun ligger tredje sist i bildet, gul og lyseblå drakt, kommer med en egentlig ganske fin avslutning etter at hun anonym tilværelse første del av løpet, og skal ikke forbedre seg mye på det der før jeg synes at hesten er seiersklar og absolutt viser form. Så, og dette er et åpent løp. Therese Sarelli, veldig spent på ham på tørr gressbane. Det kan være det hardeste budet imot, men som sagt, her er det åpent, og ingen av de to blir favoritt. Nei, nok et åpent løp. Vi går til finalen, og her finner mange sitt holdepunkt for 6 My Cup of Tea. Bare vinner og vinner, men du mener hesten blir for mye spilt her. Ja, nå må det være nok. Nå har hun vunnet 4 ganger, og hun starter i et enda renn, og jeg synes jeg så noen svakheter sist hun var på Øvrevoll og vant. Da vant hun et amatørløp, og sliter seg til tet her. Det hadde gått fort underveis, altså, så de var trøtte til slutt, og banen var ganske sugende. Men der går det litt på stumpene, og jeg tror at My Cup of Tea, som nå får på et vekttillegg som hun ikke har vært ute med tidligere, og møter et snepp bedre hester, nå tror jeg det er stopp. Jeg tror ikke hun vinner. Og hvem vinner løpet? Det er ikke så lett å si da. For det må vi ha nemlig. Ja, både TR Boy John, 11 Decider, begge de blir mye spilt. 12 Chivas har vært nære på 2 ganger, hatt et dårlig oppløp begge ganger. Ris av en amatør i proffløp, men 4 kilo av, han rir bra. Jeg tror litt på 5 Erasmus, som har virkelig overrasket. Gikk kanonbra i norsk 2000 Guinness, og har prøvd seg mot tøffe hester, og det er en bra hest, altså. Bra. Takk for det, Morten. Vi tar med oss det. 18.30 er det innleveringsfrist i spillet. Lykke til.